Jo, velkommen til Chatterball, hvor vi chatter ball. Se på der, hvem han karen? la oss kalle dette sesong 2. Nå, det utvikling, det utvikling. Det på vei opp, på vei til å bli noe ordentlig. Og nå kan jeg vise fram rapper 96 Colorado Rapids. Hey, helt sjef. For å starte ordentlig, må starte med Brooklyn Nets og Boston igjen. I kamp 3 så var det første frikastet KD tok hele matchen, var når det var 5-35 igjen i fjerde. For meg så er det helt crazy at en mann som Kevin Durant ikke klarer å komme seg til linje oftere enn det, når han har karer på seg hele tiden, så synes jeg han burde klare å komme seg oftere til linja for å få de enkle poengene når han ikke klarer å få de på sine vanlige skudd. For han skårte bare 16 poeng på 45 minutter. Med 5 turnovers i tillegg. Og 5 turnovers er lite for han i denne serien. Etter denne matchen så har han averaget 5,7 turnovers. Så 5 er bra. Og det er ikke nok med at statsene ser dårlig ut, eller at han liksom skyter en lav percentage. Men den siste playen til Brooklyn offensivt, så har KD ballen, skuddeklokka av, og han bare mister den, han bare gir fra seg ballen. Det er helt crazy. Og KD sa i intervju etterpå at han overtenker basketball. Og hvis du forsvarer KD så bra at du får han til å overtenke, Så gjør det noe riktig. En mann hvor alt egentlig kommer så enkelt for, og så får du han til å bli usikker på seg selv. Så shoutout Boston, de har spilt helt vilt. Det er ikke mange karer som spiller og legger en innsats som en All-NBA-spiller, både på den offensive delen av spillet og den defensive. På begge deler av banen ser Jason Tatum ut som en av verdens aller beste spillere, og det er han. Tipper han blir All-NBA first team, jeg, personlig. I hvert fall second team. Og kanskje andre lag second team på defensiv også. Og jeg blir ikke overrasket hvis det her ender i en sweep. De spiller kamp 4 i natt, mandag. Og jeg ser ikke noen annen måte enn hvordan dette kan ende på, enn at Boston vinner i dag også. Det må være en crazy kamp fra Kyrie, eller at KD finner ut av det. For de kan ikke... Forrige match så skårte Bruce Brown 26, kanskje. Og Patty Mills var god, og Blake Griffin kom plutselig inn og leverte. Så... Jeg vet ikke hvordan Boston kan tape, egentlig. Jeg ser for meg at det ender på 4 matcher i dag. Og så... Det er kjedelig å si. Jeg liker han egentlig, trodde jeg, men jeg begynner å tenke fuck Ben Simmons. Det er sterke ord, men det virker ikke som han har lyst til å være en NBA-spiller i det hele tatt. De sa han skulle komme tilbake til Game 4, det har de sagt nå, det var liksom set in stone, men nå når det blir en vanskelig match, så har han ikke lyst. Det er sånn det føles som når han plutselig har vondt i ryggen for en kamp han sa han skulle spille. Og... Det føles bare som man nok en gang skuffer lagkammeratene sine og prioriterer seg selv foran laget. Og det kan ikke jeg fucke med. Og som sagt, så kan det hende det blir siste matchen i den serien nå på mandag i dag, men en match det helt sikkert er siste kampen i serien på mandag er Toronto-Philly. Før de begynte så hadde jeg håpet den serien skulle være ganske kul, ganske jevn. Men... Det har bare vært... Philly har vist at de er bedre. Joel Embiid har vist at han er bedre. Men hvis de skal neste runde spille mot Miami, så må James Harden være James Harden. Han må finne ut av det. Det kan ikke være at Tyrese Maxey skal være second option mot et så bra lag som Miami. Da går det ikke. Selv om jeg fucker med Tyrese Maxey, men... som en third option. Han kan ikke være viktigere enn James Harden. På andre kysten så klarte
Denver å stjele en match fra Golden State, men det nok den eneste. Jeg tipper den matchen, nei, den serien ender på fem kamper, 4-1. Jokic gjør alt han kan, men han man ser tydelig at han kan ikke bære et lag alene. Hvem kan det? Ingen. Så det blir, men det kan være et kult lag neste sesong hvis Jamal Murray og Michael Porter Jr. Er tilbake på 100, eller bare på 90 til og med, så kan det der være en ordentlig contender. Og Pels stjal en kamp til. Det er ganske crazy at det er 2-2 i en 1-9 matchup. Tenk hvis Phoenix taper mot en 9 seed i første runde. Det hadde vært helt crazy. Da blir plutselig de agendaene og de tankene folk har om Chris Paul og Devin Booker nå snudd helt på hodet etter de liksom var ansett som karne. Men Booker kan ikke spille. Han er skadet ut hele serien mest sannsynlig, og da ligger det ansvaret på Chris Paul. De har jo andre gode spillere også, DeAndre Ayton, men det må være Chris Paul som vinner den serien for Phoenix nå. Og jeg krysser fingrene. Jeg liker Chris Paul, jeg liker Devin Booker. På full styrke så er det laget veldig gøy. Så jeg root for de. Og på fotball, for et øyeblikk det var mellom Liverpool og United, når hele stadion sendte kjærlighet til Ronaldo-familien. Det var nydelig. Veldig vakkert, se hva fotball kan være. Men matchen til United mot Arsenal derimot, det var ikke nydelig. For meg føltes den matchen som en visualisering av det jeg har sagt lenge, at Arsenal gjør det riktig, og United har gjort det feil frem til nå. Da. Der Arsenal føles som en sammensveiset gjeng som har ett mål, hvor alle ønsker å oppnå det samme på den samme måten. Føles United som et lag uten logikk, uten samspill, uten samhold, uten en leder, noen form for leder på noen måte, som kan dra med seg hele gjengen. Men det kan jo hende de har fått det nå i Ten Hag. Jeg, i teorien, så har jeg stor tro på denne ansettelsen. Det kan jo være vanskelig for hvem som helst, uansett hvor gode de er på jobben sin, så kan det å steppe inn i verdens største klubb, den største jobben du kan ha, det kan være tøft. Men jeg tror det er en veldig god ansettelse sammenlignet med hva United har gjort tidligere. Siden Ferguson forsvant, så tror jeg at på dette tidspunktet vil det være verdifullt for United å ta en reset. Så får vi håpe at styre gir han tiden han trenger. Det tror jeg han vil fortjene. Det er vanskelig å si på forhånd at noen fortjener tid når de ikke har begynt, men jeg håper virkelig at de griper den sjansen her til å skape en kultur. Og så kjapt om Merseyside Derby. Det var en morsom match. Masse stor shoutout til Jordan Pickford med en Hall of Fame menace performance. Legendarisk rasshøle opplegg. Tenk deg å legge seg ned på ballen som keeper, og så blunke til motstanderen. For en fyr. Jeg døde, har jeg satt og lo. Og for en mer positiv shoutout, selv om jeg er positiv til rasshøleri, det må man, så må man. En mer positiv shoutout til Gordon. Han ser det som en ung kar som virkelig har en stor fremtid foran seg. Jeg har stor tro på han som spiller, og det ser lovende ut. Og kjapp shoutout til Luis Diaz også, for en touch. Jeg får helt sommerfullt i magen når jeg ser spillere gjøre ting som det der. Det er helt, det er så gøy. Jeg elsker spillere med den typen innstilling til fotball. Selv om det bare er en kjapp touch, så betyr det så mye. Og så helt til slutt, sprø resultater i Eliteserien. Godset 5-0 tap hjemme. Og Viking tok W-en mot Glimt. Er det slutten for Glimt?
den energien som har vært I klubben borte? Jeg tror ikke det, men Eliteserien ser kul ut I går. Litt kjedelig match mellom RBK og Molde, men sånn det. Ok, jeg tror det var alt for I dag. Sesong 2. In this. Takk for meg. Chattis.